kveld feirer vi og tar samtidig avsked med ballettsolist Christine Thomassen. Dear audience, tonight we are celebrating and at the same time saying thank you and farewell to Christine Thomassen. Christine has been elected as the first dancer ever into the political management of the union as a leader for 9,000 members. So this is the reason why we are celebrating. Studio. Som ung jente dro du til London, Elmhurst og siden Royal Ballet School før du kom til Nasjonalballetten I 1996. Gjennom 18 år har du danset det som har vært av roller. Du har danset Giselle, Askepott, Kitri I Don Quixote, Sukkerfeen, Desdemona I Othello. Du har danset hele Kylian-repertoaret, og derfor er det også så naturlig at du avslutter I kveld med det her. Lightfoot Leon, Nacho Duato, Jo Strømgren, og ikke minst Aurora I både den klassiske Tornerose og I mannsrek Tornerose. Der traff du også din prins på scenen, Kauri. Som jeg I dag, og din prins, også nå, I virkeligheten. Siden har det kommet en liten prins også, hvis jeg begynner å snakke mer om Sebastian, så knekker jeg sammen, så det går ikke. Du har kommet tilbake, Christine, du har en karriere. Som så fullkommen. Du, din intelligens, musikalitet og tilstedeværelse ikke til å sette ord på. Samtidig som det så fullent, så gjør det så utrolig vondt at du slutter I dag. Og vi så stolt av deg, Christine, fordi at du din første som blir valgt inn på den måten du gjør. Men det fem år for tidlig. Den dagen kommer et eller annet tidspunkt. Men det også likt deg å gjøre det på topp. Og det gjør du I dag, og du gir deg på en absolutt topp. Og det bare så utrolig vemodig for oss. Og det må jeg også si for meg som har fått lov til å være din kollega I alle de her årene. Og så ballettsjefen din. Men jeg vil først og fremst, Christine, takk deg for vennskapet. Vi skal se et tilbakeblikk. På noen av dine høydepunkter på scenen. Men jeg har også lyst til å dele noen ord fra Jiri Kylian. Han sier om deg. She is a highly intelligent and beautifully expressive dancer. Her physicality, emotions and spirituality will be greatly missed, not at least by me. Hilsen Jiri. Jeg har kommet hilsener fra mange deler av verden, fra Paul Lightfoot og Soloist, fra Mats Ek, fra Jo Strømgren. Men nå, dere,
nå sier vi snurr film og ta et kikk på det her. Kom og stå og si det.